Før vi begynner å oppdatere denne siden her, så skal vi snakke om noe veldig viktig. Og det heter søkemotoroptimalisering, eller SEO. Og kanskje du har hørt om det, eller kanskje du ikke har hørt om det. Uansett, nå skal jeg prøve å forklare deg hva dette handler om, og hvorfor dette her er viktig. Denne siden du har her, den inneholder nå litt tekst. Denne teksten her, den kommer til å bli indeksert av Google sine kravler som løper rundt på hele internett. På websiden din så har du masse tekst. Her har Google kanskje kommet ofte på besøk, og så har de lært at, ok, din side, den handler om dette og dette og dette og dette, og du bruker ofte disse og disse nøkkelordene. Og så forstår han, ok, din side handler da med andre om det. For eksempel utdannet.no. Det handler om salg av nettbaserte og DVD-baserte kurs. Det er mine viktigste nøkkelord. Så derfor prøver jeg veldig ofte å bruke disse nøkkelordene så ofte som mulig der det er passende. For da forteller jeg Google at jo, denne siden som den holder på å indeksere nå, den handler om nettbaserte og DVD-baserte kurs. Hvis jeg legger til masse nyttig informasjon på denne siden her, så er det større sannsynlig at den vil dukke opp på Google hvis folk søker for eksempel etter nettbaserte kurs, DVD-baserte kurs, eller for eksempel Photoshop, eller Adobe Bridge, sånne ting. Hvis jeg bruker veldig lite tekst, så er det mindre sannsynlig at den vil dukke opp i Google sine søkeresultater. Og her er egentlig greien, for folk glemmer at en Facebook-side, den fungerer akkurat som en vanlig webside. Google indekserer den på helt lik linje. Derfor er det kjempeviktig å optimalisere din side rundt forskjellige nøkkelord som du ønsker å oppnå treff rundt. Og du kan legge til tekst i om oss. Du kan legge til tekst på denne logoen. Du kan legge til tekst til forsidebildet ditt. Og alle stedene du kan legge til tekst, så må du prøve å tenke 1. Hvordan kan jeg skrive en veldig passende og fin beskrivelse av det du ser? Og ikke minst, hvilke nøkkelord skal jeg bruke sånn at jeg øker sannsynligheten for at jeg vil motta treff fra Google? Så ta deg litt tid og tenk på hva er nøkkelord som passer for din bedrift. Skriv det ned og prøv å bruke de så ofte som overhodet mulig, sånn at du kan søke mot å optimalisere din side. Da fortsetter vi i neste video, og da skal vi begynne å se litt på hvordan vi kan oppdatere sideinformasjon. Vi ses der.